Anbefalt aldersgrense på denne videoen er 6 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Switzerhof. Ja, så godt at vi endelig kan starte i hus her på Switzerhof også. Jeg synes dette her er knall. Vi gjør god framgang på begge mapper om dagen, og det er noe vi skal sette stor pris på. Nei, se hva jeg fant. Kaffe? Er ikke den Kevin blir kalt tier? Kaffe? Ja. Fyrsten til episoder i dag har jeg litt å meddele. Switzerhof, som vi kjenner det, mappet her. Dette her er dessverre restartet, fordi at jeg fikk et problem som gjorde til det at jeg måtte restarte hele mappet. Så jeg har 74 timer med å bygge det opp at. Jeg har 74 timer med å bygge det opp at, slik som jeg sto og fortalte at jeg ville gjøre på den episoden da Kevin var min. Så det er vel ikke så veldig mye annet å gjøre enn å bare si at det får briste og bære, og så får de kan bli med ut, og så får de kan se hva de kan mene da, om bygget her. Så da bare kastet meg ut det, beklager. Jeg måtte stoppe opptaket, fordi at det kom med en nys. Beklager. Her har det da vært gjort om litt. For denne begivenheten her, så kan vi tilgjøre oss litt rann flyging. Det jeg har gjort, som dere kan se her nå, jeg har bygget bort den volden som jeg sa at jeg ville gjøre. Så vegen, den er lagt litt annerledes inn på gården, for nå kommer du gjennom en port. Jeg skal ta dere gjennom alt. Kan kjøre bort her. Og bort gjennom her så har jeg jo fortsatt beholdt samme systemet som jeg hadde på hunden, den garasjen der. Hønuten har jeg jo ikke fått inn enda, fordi at det tok så lang tid å sette opp alt, men vi skal få det i gang. Dessuten så har ikke det noe sammenheng med dagens episode uansett. Her setter jeg opp siloen vår, og ikke minst farmsiloen, så nå er alt her samlet der. Sauiten, de kom opp her. Dette var jo slik som jeg stod og pratet på, at de ville ha flyttet derifra og opp hit. Veldig enkelt, veldig greit. Og så flytter jeg alle disse her fillpointa opp hit. Jeg synes selv dette her har vært et veldig mye ryddigere utsnitt, og det var vel heller en slek jeg skulle starte fra starten til når det begynte. Fordi, de kan huske den volden der, den fikk jeg jo ikke gjort noe med, dessverre. Og jeg ville ikke ha noe på tella nå da, for å si det slik. Her har vi en liten ny sak. Dette er toetasjes barn, som det heter. Her nede så står Massin, og den hengeren til firhjulingen. Så kan du kjøre opp her, denne volden her opp, må du lage selv. Når du kommer opp hit, så kan du øffne døra. Og der står firhjulingen. Her tenkte jeg skal se litt om jeg har noen traktor som er låge nok til at jeg kan rygge inn med. For hvis jeg kan det, så skal jeg ta så plassere inn ull inne her, tenkte jeg. Jeg har ikke bestemt meg enda, men jeg tror kanskje det er slik det blir. Høyloftet, det ble flyttet litt mer ut på plassen, litt mer egnet plassering enn der det sto. Pyntet opp rundt og bak, selvsagt, så her er alt på stell. Samtidig så har jeg sett opp det skuret her, med lys, slik at det er mye like for oss. Hva som skjedde med den der da? Oi, kom jeg tilbake om der den. Så setter jeg opp det skuret her. Dette her har vel 6 porter, ja. Og inne her så står det siste innkjøpet vi gjorde. Det var jo denne her, New Hollanden, med de diverse. Jeg skal vise dere det siste klippebordet etterpå. Klasen er her, og selvsagt så er Scanian her. Det er her resterende med to utstyr, altså den massen, den er her. Så slik at de kan ikke tro at den er borte, at den andre massen. Gjerde. Gjerde er noe vi setter opp her nå, denne gangen her. Dette er litt trøblent som gjør det å bruke, så derfor så enkelte plasser så er det litt slik merkelig å se på. Men det som var intrigende med det var at du har muligheten før å kunne bruke port. Så det var liksom det som jeg gjorde da. For da kan vi faktisk lete at døra til porten våres. Til gården våres, mente jeg. Så, her står det andre klippebordet. Hovedgrunnen til at det står her,
porten. Det var for brett. Så det var grunnen til at den ikke er min. Så har vi her, nå er jo den vegen her tilbakesatt til normal. Jeg har bare lagt litt grus og prøvd å fine litt på den. I midten liksom. Så jeg tror den fungerer ganske greit slik som det er nå. Dette her er jo den skogen vi skal kvitte oss med da. Så får vi se hva vi eventuelt gjør etter vi har kvittet oss med den skogen. Men den blir nok tatt bort. Da har vi åpning for andre ting. Så kommer vi tilbake satt til grisen da. Her er vi. Her er det egentlig ganske likt som det var. Fortsatt dette med at vi har hatt inn plenfrø for litt ryddighet for grisen. Og vi har lagt rundt alt med betongen i her og grus rundt og innått den jordbiten her da. Den jordbiten er nå pløyd opp. Så her oppe har jeg bestemt meg for det at vi skal ha gras. Gras er på grunn av det at vi må ha litt større mengder enn det vi hadde på hovedgarn nå. Som reflekterer seg i på grunn av sau, rett og slett. Og det andre med da, er jo alt med å kjøfte opp, er jo ikke ferdiggrodd enda. Så ja, det er det det går på meg da, denne gangen her, at vi må vente på at de vær så gror opp. Men det skal gå bra, fordi at vi kan sysselsette oss med andre ting uansett med noe. Så det er ikke noe, ja, det er ikke noe å grine over, for å si det beint ut. Så, jeg tror det at i dagens episode i dag, så tror jeg forsyner meg da at vi skal ta og konsentrere oss om å få opp gras oppe her. Jeg har gått over, slik at jeg ikke vet det, og gjøslet opp alle jordluten som vi kjøftes forrige gang, slik at alt er på stell, og at man får mest mulig ut av det med gror til grisen. Så på episode 2 så har vi jo fått opp mer gras, og jeg skal etter episoden i dag, så skal jeg ta og fikse slik at vi får inn sau og hunder da. Men det blir på offscreen, det er ikke noe slik vi tek to ganger å kjøpe inn dyr, ass. For det er en slik ting som kler seg best en gang på direkten, holdt jeg på å si. Men. Det var i hvert fall bare dette der jeg måtte få sagt ifra om i dag, fordi at det lagde store rifler i meg når dette der skjedde. Jeg ble så ute til meg. Tenkte nei, nå har jeg mistet alt. Men så lenge han hukser slik snitt på hva han hadde, jeg hukser jo litt gjennomsnittlig hele tiden hva jeg har på de forskjellige gardapen, det er jo på grunn til at jeg er så mye, så gjorde det lettvint for meg da, å kunne fikse opp i ting. Slik, da skal vi få fylt opp den der med frø. Så skal vi kjøre opp der det er pløyd, for jeg kjørte med den subsoileren, det så du ikke an. Den subsoileren, den bruker jeg på grunn av at når du har kjørt over med den, så har du på det med pløyd og herba i en vending. Mye lettere og finere å forholde seg til. Da slipper den drive oss å ha så veldig mange forskjellige ting, altså på det med plog og herv og alt dette, da er det bare å nøye seg med å ha den subsoileren, og så er det gjort liksom. Så, da skal vi fylle opp. Jeg skal ta fyllen og slike ting, nå skal jeg komme meg opp, og så skal vi ta oss og fortsette når vi er oppe der. Så da ser vi oss med om ett sekund. Da vet vi, har vi kommet oss opp, så da er det bare å begynne å så og gjøre seg selv produktiv med å få opp gras her på gården våres. Det skal bli gøtt også å få fikse, altså, for det blir jo, jeg ble jo veldig langt bakover sett, så vi får bare ta det som det ble. Jeg synes vel kanskje det at den restarten jeg hadde der var en liten positiv ting i da, med tanke på den der sablade volden jeg lagde, som jeg ikke fikk utnyttet, den som var så høyt oppe. Jeg synes det var litt greit å bli kvitten. Pluss at jeg hadde gjort en del dumme ting når jeg drev med den der landscape-ningen. Så det var ikke alt som var like bra. Det lå noe tømmer under bakken som jeg hadde glemt, og at jeg hadde lian. Og, ja, jeg erfarte da at jeg lagde en del lag. Men nå må ikke dere misforstå meg. Dette ble ikke bygget opp på grunn av det, altså. Det var faktisk, det skjedde en crash for meg her, så det var det som gjorde til at jeg måtte ta av hele greia. Så ja, jeg ble så oppgitt når jeg fant ut at jeg måtte bare gå ifra PC-en. For det, ja, jeg hadde jo brukt mange, mange timer. Hvis jeg ikke husker helt feil, så var det vel allerede spilt 21 timer på dette mappet.
Så det sier jo litt. Men, skal ikke gråte over spilt mjølk. Det jeg ser frem til nå, her på Spissernhof, det er å få inn gris. Gris skal bli et utrolig bra tiltak for oss. Fordi at da blir det mye mer for oss å drive med, mye mer å henge fingrene i. Og jeg har jo hele tiden fortalt dette at det er veldig... jeg synes det er veldig morosamt å drive med gris her på Farming Simulator. Jeg vet ikke hvorfor, men det bare er en slik artig finurlig ting. Så det er noe man skal sette mål på. Jeg driver og følger med på litt diverse mods, for det er noen diverse mods som jeg kunne godt tenkt meg å få inn i mine serier der jeg spiller inn ut av Kevin, altså her på Spiser. For det jeg kunne godt tenkt meg å hatt, hadde vært et form for sagbruk at, slik at vi kunne begynt med litt andre produksjoner enn kun dyredrift da. Og ikke minst det at vi kan selge kun timmer eller wood. Jeg synes det er billig slik der hakk i plata. Mye morosamere når du kan utnytte det du hugg på mer forskjellige ting, kontra at du bare skal bruke det til en ting. Så jeg driver veldig og er på leit. Er det noen kontrykker som har snublet over og vet at det er for eksempel sagbruk som jeg kan lage materialpakker og slik til FS19 ute på en side som jeg kanskje ikke har fått med meg, så blir jeg veldig, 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 veldig blid hvis at jeg kan vil ta oss og dele det med meg. At jeg kan si fra her i kommentarfeltet at yes, Thor, jeg vet, det ligger en slekant på den og den siden, og det beste du ikke kan gjøre da, er eventuelt å linke det. At du kan legge ut linken i kommentarfeltet, så jeg kan gå inn og bare smekke den rett. Da er det easy peasy for meg, og det er easy peasy for dikkene, og ja, det går jo på sjåreglede igjen det også da, at vi har mer kan sette oss til. Men nå har det vært veldig mye prat her, føler jeg, så jeg skal ta så fortsette, jeg skal gjøre for dette jordet her med sodningen offscreen. Skal reise ned, så skal vi få hentet oss kalk, så vi får kalket opp jordet. Og så skal vi fortsette på neste prosjekt. Og neste prosjekt i dag, det er å gå gjennom og se om vi har noen jorder med for eksempel vete, som er klart for innhøstning, fordi som ikke er så stort. For da kan vi ta oss og begynne med å ordne til hundemat. Så da, nei, men da se oss med om et sekund. Sånn. Da har vi fått løst til å hente oss kalk, så nå tok jeg på inn den der trepunktsmaskinen, altså kunstgjødselsprederen. Det gjorde jeg bevisst denne gangen her, fordi at den egner seg mer for det mappet vi spiller på her. Det vi kan gjøre er at vi der ganget vi har større jorder. Hvis det blir mye kalking på større jorder, så kan vi kjøpe inn den brede albongen. Men med mindre det viser seg at vi klarer oss bra nok i massevis med den vi har her, så kommer vi til å bare forholde oss til den. For det er bare tull å ha så fryktelig mange forskjellige å forholde seg til hele tiden, mener jeg da. Så jeg vet ikke om dere er enige, men dette er i hvert fall min mening da. Så dere kan få det bare bære med meg. Så... da er vi i gang. Veldig lettvint dette her med den kalkingen, altså. Kanskje vi skal ta oss og dra litt lenger ut, så vi ser endaten på kalken, slik at vi ikke dummer oss ut. Må se. Cirka der. Jeg skulle jo egentlig, da, men det ble ikke noe tå, men jeg hadde egentlig meint med å pløye helt ut på kantaten, slik at vi kunne ha fått større jorde som hadde vært... helt våre sitter og bøtten til da. Men jeg tok meg ikke tida til det, for da hadde jeg måtte pløgget opp og sture og stelt så mye. Det kan hende vi tek det litt senere når vi kommer lenger ute og ting er helt på plass, som er der vi vil være. Fordi at egentlig i dag så skulle vi begynne med innhøstning til mat for grisen. Så det var jo litt slik der slag under beltestedet, men jeg synes det går veldig bra. Cirka der, og så må vi prøve å kjøre beint nå da, hvis vi, det blir litt overlapp på akkurat det, altså, men det er litt med bare tåle. Skal vi se her. Jeg tror dette her har vært ganske bortimot beint. Jeg prøver å sikte meg ut i forhold til disse spårene på jordet, men noen ganger så klarer jeg å bomme på det med da, så da blir det ikke så veldig bra resultat. Sånn...
Men vi har en god del mer vi skal rake gjennom i dag. Så jeg kan vel egentlig rett og slett bare ta oss og fortsette på frihånd. Og så se oss med tilbakesatt om ett sekund. Der, da var det gjort med liminga våres, så det var bra. Så da er det bare å komme seg ned på garn, og så skal vi få pelmet av den gjødselsprederen, kunstgjødselsprederen, en bøgball, som heter her i Valdres. Mange som funderer på det navnet bøgball, men det er faktisk sant. Så, etter vi har gjort det, så var det dette her med å prøve å finne et jorde, da, som vi kunne få høsta inn til hønemat. Det er ganske stor prioritet, og det jeg har gjort da, jeg har jo kjøpt inn en henger til Scanian, som gjør til det at vi kan nå frakte den der skurtreskeren vår med lastebil, i stedet for å drive og kjøre den etter vei, fordi at den er nå så vedderstygg, eller treig. Jeg får nesten makt til å kjøre den, og det vi kan gjøre da, at da kjører vi først ned den skurtreskeren. Også når vi har gjort det, så tar vi oss å kjøre massin og klippebordet etter. Det tror jeg blir en ganske ryddig sak, hvis vi har noe da, som vi kan bruke til det, eller med noe vi kan kjøpe inn. For da, hvis vi går inn på mappet, her, vet du, vi har det på jorde nummer 1 og 11, det eier vi. 11 er jo en fin start. Hvis det er ferdiggrodd. 11 er ferdiggrodd. Da er det greit. Da skal vi gjøre kort prosess på manko hønemat. Dette er ikke noe som kommer til å ta lang tid også. Vi skal i hvert fall ikke dra episoden nok over i dag i det hele taket. Vi skal bare komme oss i gang, få undergjort det som står på agendaen. Og ja, bare komme oss på plass. Sånn, vet du. Ho-ho-ho. Hører på denne lastebilen. Pop-pop-pop-pop-pop-pop-pop, sint. Er tøff? Jeg synes den er kul. Han finnes jo i flere varianter, som jeg har fortalt i gang. Så det har de kan sikkert sett, hvis de kan ha vært inne og sett etter den da. Jeg sa det jo til de kan, at den ligger på modub.us. Så det er veldig lett å finne. Så tror jeg det at vi bare sjalter over dit. Sett meg til den, og så kjører vi bare lastebilen fram. Fordi at hvis ikke jeg hukser helt feil, så kunne han vel bare der, tror jeg. Der, ja. Han kan sette på en bare litt lys om gangen, hvis han vil det. Her kan jeg huke til å uavhengig hvor jeg vil, men jeg tror vi kjører med deg lyset der på. Så skulle vi ha frem skurtreskeren. Jeg glemmer til at jeg ikke har så bra med tid i dag. Jeg vet ikke, så jeg sitter og fjåser og prater om alt jeg kan prate om i nå. Det er ikke bra. Dette her skuret våre kan bare få stå oppe, fordi at vi kommer jo at etterpå, og da skal vi jo ha inn at maskineriet våre. Vi setter ikke at vi må gå ute i felten. Vi må se her da. Tror jeg ikke klatret beint der, nei. Det er nok mer sansen der, ja. Der. Får vi håpe da at den der er lang nok, slik at den lastebilen faktisk får den med seg. Goldhofer. Skal vi se her da. Kult. Åh, det gikk akkurat, sjekk på det der da. Det skulle ikke være et hår imellom der. Ho, ho, ho. Kult. Veldig kult. Men da skal vi ta litt utenfor cabview-kjøring med da. Ikke bare inn i cabview når vi skal kjøre ned til jorda nummer 11. Så vi får med oss litt denne fine lyden gjennom Scanian, og ikke minst hvordan Scanian er å kjøre med dette lasset her. Prøv å ta det litt easy her. Det er kjekt at den der har sving på bakhjulet.
på. Jeg blir helt hypnotisert etter å sitte og høre på denne her. Hvis jeg gir på, så blir ikke den lyden så ille. Han går fælt også, vet du. Han går nå så voldsomt, den lastebilen der. Er det klart her da? Nei, det var det ikke. Nå er det klart, Otus. Så må fotgjengen at den passer seg, så må ikke kjøre gjennom deg. Ja, jeg skal komme meg borti. Sånn. Da er det faktisk en avløser i gang, borte på jordet der, og bare kjøre, fordi at jeg måtte jo ta et par ture ekstra da. For jeg måtte bortatt etter Massin og klippebordet, og så etter jeg hadde kjørt Massin og klippebordet, så måtte jeg bortatt etter Klas og Henger. Fordi at vi kan jo ikke drive og samle inn borte der ute og ha noe å ha det i. Og etter vi har gjort det, det blir ikke på dagens episode da, men i hvert fall den helmen som blir gjatt borte der nå, den skal vi presse sammen, eller bare ha i pick-up-vogn. Tror kanskje vi går for pick-up-vogn, fordi at grisen vår må jo ha helm, så vi må ikke glemme til det, at de skal ha sin del, for det er slik som er for meg veldig fort gjort å glemme til. Det var inn her jeg skulle. Nå holdt jeg på å glemme. Du kan velge å kjøre helt i enden og opp en liten smalveg, eller så kan du kjøre opp her som det er litt mer oversiktlig å kjøre opp da. Dumme med i sted med lastebilen, vært å kjøre innere der. Men da fikk jeg en litt finere gjennomkjøring enn jeg hadde kommet til å fått ellers. Så jeg vet ikke hvor mye jeg skal ta til den innhøstningen her onscreen. Ja, altså, jeg tror kanskje jeg bare skal ta oss og gjøre meg ferdig med ganske så mye. Også for meg å komme inn på slutten. Med rett og slett en liten update om hvordan det går. Jeg tror det blir like sleke. Vi må ikke glemme til at man har risekontroll. Det blir så fort gjort at jeg glemmer til det, når jeg bruker den så selv da. Ja. Nei, men jeg skal fortsette. Mør så vast om et sekund. Da begynner vi å nemme oss ferdig innhøstet her. Jeg er at bare så vidt jeg er oppe i hjørnene her, dette er så lite at det kanskje var muligheten til å få tak av alt i et drag, men han er vel kanskje akkurat håret før smal. Han er pittelitt for smal, det blir stående at ei lite stripe der, men den tror jeg ikke vi kommer til å bry oss om. Så da har vi fått høstet inn alt da. Fått alt i hengeren, hitentess. Veldig lettvint, veldig greit. Så da skal vi ta med oss hengeren bort. Vi skal ta og sette klart alt her da. Det er noe vi skulle hatt den der follow me-modden. Den hadde vært kjekk å ha akkurat for øyeblikket. For da kunne vi ha fått kjørt alt heimat i en go, for å si det slik. Oi. Der kom det en nys. Fikk stoppet akkurat i tide. Så, ja. Jeg tror dette her har vært veldig bra. Mykje egentlig... Jeg tror faktisk det er 15 000 liter. Nei, det blir det ikke. Jo. Nei, det blir det ikke. 13 000 liter er det jeg har. Nå er det bare jeg som surrer fælt her. Skal man se her da. Må jeg bare passe på at jeg ikke gjør noe dumt. Jeg må legge meg helt inn på kanten, Ton. Fordi at du skjønner da at dette røret på denne her... Her er så veldig stutt, altså dette augerøret. Så jeg må gjøre det slik her. Så nå blir jo alt baki da, men det får det bare stå sitt røve. Så da skal vi få tømt den, sette fra oss, parker oppad på, ta med oss klasen og kjøre bortad. Skal vi se her. Hvis vi trykker på X og G og X, sånn. Skal jeg bare ta oss og kjøre denne maskinen oppe på svanehengeren til lastebilen med en gang. Voldsomt fin den lastebilen der, altså. Og da hukser jeg når jeg kjørte oppe på gården at hjulet mitt må ligge slik cirka der. Det ble litt overheng på ene siden, men det skal bare få lov til å gå bra. Så skal vi koble på lastebilen, så er det vi gjort.
Der, våkner han opp. Han hører han der og der. Slik. Da skal lastebilen etter bare få lov til å stå igjen. Så skal jeg kaste oss inn i klassen, komme oss bort. Når vi har fått gitt alt dette her styret til hønuten og slik, så skal vi prøve å få hentet bort dette utstyret. Jeg håper at vi får tid til det hjemme. Så det resulterer i det at jeg tror jeg bare skal ta oss og kjøre bort offscreen, som ikke bruker mer tid enn nødvendig. Så da ses vi på hovedgården. Sånn. Da er det maksa ut her med, slik som vi gjorde det på naboserien i lag med Kevin. Så da er det bare å få dette her tippet ned i. Det skal vel gå ca. 4500 liter her også da. Skal vel ikke gå mer i hvert fall? Nei, det gjorde det ikke heller. Så da skal vi bare få tømt denne hengeren. Må se. Sånn. Og da tror jeg det at de rett og slett teket på det med bakruter og takluker og slik, og bare let med klassen for å stå her, altså. Han trenger ikke kjøre stinnatt nå. Sånn! Da må vi få komme tilbake satt med høner. Neste gang de kan komme inn og se på serien, så er selvsagt sauhytten på plass satt med. Men jeg håper på at vi skal få mye produktive timer til hønuten og mye egg. Da skal vi hente litt mer utstyr. Da er vi på tur. Ut på tur, aldri sur, er det ikke det jeg sier? Man får passe på noe da, at de ikke gjør noe dumt, slik at de lager oss ekstra arbeid her. For eksempel klarer å smikke den der skurtreskeren på den der Goldhofer-hengeren. Nå skulle vi hatt den slik en med lasteskript på, altså. Slik at når man hadde sett den fast og på, så hadde den ikke hatt muligheten til å døtte til. Så her, ja, møte med biler, vet du. Der ble det nok noe på skilt mindre. Men det får det bare gå oss i prøve. Man har ikke muligheten til å stoppe alle stand. Man har med at bare noen minutter og episoder, så er vi ferdige for dagen. Og i hvert fall før vi er ferdige, så vil jeg ha tatt opp et mass inn med. Så det blir nok ikke parkert noe utstyr i dag. Men vi får bare få det opp på garn, og så får vi ta det derifra. Oi. Der ble det ja på skuldig på en skade, men det dekker vi forsikringen, så da går det vel bra. Det er derfor vi har forsikring. Må se hva det kommer så lettvint ut her, uten at vi ødelegger noe. Det gikk bra. Så må vi ta litt i cabview med, da. Gøtt gammeldags Scania-last ratt inni her. Jeg liker denne lastebilen her så bra, jeg. Knalltøff. Ja, det er i hvert fall yndlingslastebil min så langt. Tenk å kunne hatt denne her som tippbil også. Eller som en IT-rønnerbil, som jeg kunne ha koblet på en tipputstyr. Skal vi se hvordan blir dette her. Heldig på å ta gjerdet, eller? Ja, det var det jeg tenkte meg at jeg holdt på å gjøre. Skal vi se. Det er nok en fordel at jeg følger meg litt utenfor cabview her i starten til jeg har lært meg å kjøre inn. Men det var det bra at jeg stoppet før jeg drog sunt hjelmet mitt. Slik! Der var den på plass. Da står det at bare en ting som må hentes, det er massen. Så da ses vi om ett sekund. Da har vi med oss ned at siste utstyret, så da er det greit. Da fikk vi gjort mer enn jeg faktisk hadde regnet med i dag. Jeg hadde regnet med at vi ikke fikk gjort så mye, at vi faktisk fikk kjøpt inn at høner og fôret opp deg i dag, var noe jeg trodde kom til å sitte langt, langt, langt frem i tid. Så positivt, veldig positivt at vi fikk det til. Og det kan gjøre at vi får en mer, hvertfall for min del, mer rolig og avslappet en helg, med tanke på at jeg vet at det ble ikke så gale som jeg øster opp i mitt hugge da. For jeg skal da ærlig innrømme da at jeg fikk mye slektere. Nei, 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 nå er dette ødelagt. Så mange timer har gått tapt. Jeg får det aldri til at, og ja. Det er marerittet, rett og slett, når du lager YouTube-videoer, når det der skjer. Men jeg har lært, så nå vet jeg hva jeg skal gjøre, ikke gjøre i hvert fall. Enkelte ting passer han på at han ikke gjør i for stor grad. Men det.
Og det er slik som jeg har sagt før, han lærer på vegen han går. Så her er ja, solsikka våres, den begynner å bli bra. Det er ikke lenge før den skurtreskeren skal få jobbe for dieselen sin, at den, altså. Det blir mye arbeid på den fremover. Det blir det på traktoraten med, da. Bare grase oppe der, få grodd, som jeg kan få begynt å få ordnet som er høyatt. Få kjørt inn at i høyloftet våres her, slik at vi har høy konstant hele tiden til sauen våres. Det er noe vi må passe på at vi har, altså. Men der, da var dette her gjort, det. Vi har fått spilt inn episoder, vi har kommet helt igjennom uten noe veldig mye klab og babb. Klab og babben, det ble ikke han heldigvis ikke vittner til. Det var slik jeg klarte å surre til helt greit og lettvint på egen hånd. Vi skal bare ha til seg portaten for mye russere. Slik at ikke da jeg står oppe over natta. Greit å ha ting på stell, som sagt. Jeg lurer på om det går an til å slå på lys inn her. Switch on, ja. Der er det lys. Det skal få stå på, så jeg ser hvordan det ser ut inne her. Nei, men. Sånn, der kom den. Fikk nesten ikke hatt porten. Herregud. Neida, men de kan få det å si meningen de kan si inn. Hva du mener, om de kan kanskje synes at det faktisk var litt positivt de kan med, at de fikk en restart på mappet, og om de kan synes gården faktisk ble bedre. Mer råd etter å se på nå. Jeg håper det. Slik at ikke alt var forgjeves for min del. Så det. Nei, men da skal vi komme oss inn. Vi får ta avslutningen på kjøkkenet. Se oppover mot der grisen snart skal være. Når vi får tak i skogen, så ser vi faktisk dit. Så det. Nei, men da. For dere kan ha en fortsatt trivelig helg. Se oss med tilbakesatt på naboserien om mandagen. Og så se oss med selvsagt tilbakesatt her på Switzerland på tirsdagen. Og syndagsmods er jo noe som sier seg selv at det er på plass. Så det. Nei, men da. Frem til neste gang. Sier takk for i dag. Og så se oss med da. Ha det bra.